I dag det Oslos beste burger på agendaen. Kanskje du har typen som skal ha Trois med en trøffeldiplom. Kanskje du har typen som skal ha munchies med karamellisert løk. Eller kanskje du en sliten fyr som liker en sliten Big Mac. Jeg drømmer deg ikke. Uansett, I dag tar vi oss Benjamin Lorentzen, Andreas Bakken og Magnus Myrhaug Kristiansen. Oh, yes! Vi har ett problem. Oslo-bosatt. Kautokeino. Bodø. Så du vant til å et fesk I stedet for burger, men har du ett sted umiddelbart, Benjamin, her I Oslo, som du vet at en jævlig god burger? Nei. Men du derimot, Groruds mann, du har spist mye burger her I Oslo. Stemmer oss. Men fader, hvilken favoritten bryr? Hvis jeg skal gå rett på, så tenker jeg Trois. Jeg har vært og spist Trois en gang sammen med Magne, faktisk. Helt riktig. Ja, det var en av de bedre. Men om det den beste, vet jeg ikke. Alright, Bakken, burger. Det var en dag jeg var skikkelig fisen på burger. Og så var jeg innom og scrollet på Fedora. Leite etter noe som så godt ut. Så jeg flamme burger. Det hørte ut noe jeg ville ha den dagen. Og den gikk rett ned. Klarte nesten ikke å stoppe, jeg fikk nesten ikke puste mens jeg stappet inn med den burgeren, og ja, jeg tror jeg må være det beste burgeren til Oslo sånn. Så ettersom Benjamin ikke har noen steder I Oslo som han kan være så godt for, så skal jeg, pappa Johan, så skal jeg ta ansvaret for Benjamin sin bestilling, Benjamin. Yes. Stedet vi skal ha på vår burger. Det Lilla? Hæ? Nei, ikke Lilla. Lilla Amerika. Lilla, ok, let's go. Let's go, ok. Så da det bare å bestille. Bare sånn spørsmål, hva fader det du unngår på burgeren din? Sylte og gurk. My man? Yes. Tomat. My man? Ok, yeah. Gurk og tomat. Ok, Lilla Amerika ferdig, og så var det flame, en flamme. One eternity later. Det har gått flere timer, magesekken så krympy nå, og endelig maten kommet, gutter. Første burgeren som først kom, da bare greit å nevne det. Trois var her til tide, de to andre ikke helt til tide. Om det trekk eller ei, jeg tror det. Uansett, vi har Trois som den første burgeren. Classico alle burgere vi har valgt ut. Jeg tenker med en gang, boys, at burgeren ser jævla fin ut, men den her skal fort bli jævla stygg, for nå tar vi et bit. Jeg synes det tyggemotstand. Kjøttet ikke så mørkt som jeg liker det. Ketchupen, som jeg ikke fan av som individuelt her, den merker vi ikke så mye av. Det veldig bra. Hyperen, det du som sa at dette var den beste burgeren I Oslo. Forsvar deg. Basert på de to bitene jeg tok nå, så vil jeg si at jeg synes burgeren veldig saftig. Så jeg vil gi den egentlig en 7 av 10. Det helt sjukt, man. Du sier at det Oslos beste burger, så gir du burger 7 av 10. Jeg har ikke smakt klassisk burger, men jeg fikk smakt noe nytt jeg også. Ok, så totalvurdering, 7 av 10. 7 av 10. Bakken, hvor mange burger har sluket I ditt liv? Ja, jeg må si jeg ble litt skuffet. Han så veldig fin ut før jeg tok mitt første bit, men nei, han var litt sånn flat. Det var ikke så mye smak, så jeg savnet litt mer et eller annet. Så jeg vil si 5,5 av 10. Gode poeng, Benjamin. For deg som på kun at du vet fast feskutmuske, ja, sånn der, så det her ikke himmel. Nei, det ikke himmel, men altså, det jo vanskelig å få sånn her mat til å smake stygt, liksom. Men det var ikke sånn wow, men den var ok, liksom. Den var decent. Så jeg vil gi den 6,5. Alright, mates. Dette var ikke mye rop hurra for ifølge Oslos beste burgerpåstanden. Vi går videre til nummer to, nemlig Bakken sin burger, og det flammeburgeren. Flamme! Kan vi spise den ferdig? Ja, et den opp, ja. Men herregud, det jo ikke mat. Så ille, hallo? Burger nummer to står for tur. Dette flammeburgeren til Bakken. Yes, en burger jeg skal ærlig innrømme og si at jeg veldig svak for. Men om det den beste, Oslos beste, det får tiden vise. Et tygg I vente. Hold det på. Oi, oi, oi. Det var noe annet. Det var noe annet. Røske meg å ta I toten. Dette var jævlig digg. Fy søren for en fyttig tak.
Vi skal gå først til mannen som har valgt denne burgeren her, Bakken. Du skal forsvare hvorfor dette Oslos beste burger. Vær så god. Jeg tror reaksjonen sier det meste her, at ja, dette var noe helt annet enn den forrige. Akkurat passelig spice. Det spesielt den dressingen som stikker seg fram. Fra meg så får han 9,5. Det er hans å melde. Men uansett, før vi tar veibønnen min, så skal jeg ta han som var så jævlig på choice. Ok, du got choice 7. Ja. Av 10. Vær så god. Så dette er første gang jeg smaker flammeburger. Digget den veldig. Så jeg gir den av kanskje 9 av 10. Ja, da. All right. Men det var den. Det sparket godt snakkes om dressingen her. Yes. Merker du selv at du ble ikke kriblinger? Det var sikkert det var sånn spicy, men det var ikke helt spicy på det. Så jeg føler at alle kan liksom bite henne. Så det var ikke noe kalt på 9 av 10. Woo! Så vi har snitt på 9,2. Oi! Hovedreilingen, jeg er on point her, Miriam Kristiansen. Men uansett, vi har ikke noen vinner enda, for vi har nemlig Benjamin og litt meg, sin lille Amerika her. Det er en liten skjult igjen. La oss smake på den. Og det her blir så godt, gutta. Den så god ut. Veldig spesiell, ja. Kan du ikke bare legge merke til hvor lett det er å tygge burgeren? Altså, ja, den var veldig. Det er som en varm kniv i smeltet smør. På Benjamin, på vegne av Benjamin, så synes han at burgeren her er definitivt den beste. Du trenger ikke å bruke hendene dine en gang til å ete den. Du bare smelter sammen med smaken. Jeg har jo lyst til å kjenne at jeg setter til meg. Jeg har lyst til å kjenne at jeg er tygge burger. Ja, disse brødene til meg går også, men nei. Den tar vi ikke med. Benjamin. Nå forsvarer du godt her. Ok, den så, ja, usønnemessig, så var den fin. Den var også veldig god. Den var jævlig lett å tygge, liksom. Så jeg hadde fløyt på tunga, som Johan sa. Men, ja, 8,5 av 10. Jeg liker jo den steak rating, da. Det er jo det, for øvrig, bare så vi vet det. Den var veldig god. Den var veldig god. En av det du sitter på nytt. Det var det, så. Ja. Bakken. Ja. Den var veldig god, og det var en veldig bra burger, men til å være en klassiker synes jeg det var litt sånn spesiell smak. Du må være litt sånn, du må like akkurat den type smaken for at den skal være helt, helt top notch. Jeg mener at den sparker for mye. Jeg vil si at den var veldig god, men det var ikke helt min type smak. Jeg vil ha en burger. Så jeg vil si, men fortsatt veldig god, 7,7. Ok, så hadde vi spist den burgeren her som første burger, så hadde jeg elsket den, hadde likt den kanskje en høy på 9, liksom. Men siden vi hadde tatt de to andre klassiske burgerene, så hadde vi liksom blitt vant til den smaken. Så det tok meg litt, det overrasket meg litt den smaken her. Men hvis jeg tar den burgeren her en dag på den kjappa, så hadde jeg digget den. Så basert på det, så gir jeg den en 9, faktisk. Uansett, tallene har blitt klare, men det er en suveren vinner her. Og vinneren er i midten sammen med meg, Andreas Bakken. Flammeburger. Ja, du sa. Congrats. Uavhengig om at Flamme er vinneren i dag, så har kanskje du en burgershoppe i Oslo som kanskje er enda bedre. Det vil jeg vite i kommentarfeltet. Du skal abonnere på denne kanalen her for enda mer sprøtt innhold. Bare vent, følg på bjella. Ha det bra.